God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny runde med fysikk på biblioteket. Her fra Realfagsbiblioteket på Universitetet I Oslo. Så vi har en ny runde med fysikk på biblioteket, kun digitalt enn så lenge. Men så mitt navn Anders Kveldestad, og jeg partikkelfysiker her ved Universitetet I Oslo. Og I dag så skal jeg snakke om noe jeg ikke ekspert på, men noe jeg synes veldig, veldig spennende, nemlig hva forbindelsen mellom kvantefysikken, de teoriene vi bruker, og den fysiske virkeligheten som vi prøver å forstå oss på. For å åpne ballet så kan vi se på dette sitatet fra godeste Erwin Schrödinger. For som antagelig de fleste vet, så var han en av de viktigste fysikerne I utviklingen av kvantefysikken på 20- og 30-tallet. Og han skrev I et brev til en annen fysiker, Sommerfeldt, I 1931, om dette spørsmålet om hvordan kvantefysikken må forstås. Så skrev han, One can only help oneself through something like the following emergency decree. Quantum mechanics forbids statements about what really exists. It deals only with the object-subject relation. Så vi kan ha det sitatet I bakhodet, vi skal komme tilbake til det. Og det som verdt å merke seg her og tenke på liksom, Well, verden får Schrödinger til å skrive dette. Og dette ikke noe Schrödinger ønsket, det ikke en konklusjon Schrödinger ønsket å komme til. Han ønsket at teorien han hadde vært med å utvikle skulle ha en enkel fysisk tolkning. Men han innså at det så problematisk ut, og begynner å trekke inn konsepter som objekt og subjekt, som vi skal bruke en del tid på. Siden dette spørsmålet, hvordan skal kvantefysikken tolkes, et spørsmål som ingen fysiker enige om, så det på en måte vanskelig å diskutere det helt objektivt. Så det jeg har prøvd å gjøre å dele dette foredraget I to deler. Den første delen det jeg kaller den objektive delen. Her skal jeg så objektivt jeg klarer prøve å presentere problemet sånn jeg ser det. I den andre delen så skal jeg tillate meg selv å være helt subjektiv og fortelle om den løsningen eller mulige løsningen på problemet som jeg personlig har mest tro på. Og så det selvfølgelig en moral til slutt. Men altså del 1, den objektive delen. Hva dette problemet? Problemet kan oppsummeres på denne måten. Så denne sliden, på venstre side her, så har jeg prøvd å samle opp det fysikere faktisk enige om. Og det vi enige om grunnleggende sett to ting. Vi enige om matematikken I kvantfysikken. Vi enige om de matematiske teoriene, her representert ved Schrödinger-ligningen, som det vi bruker, en differensialligning som forteller hvordan vi kan ta en såkalt kvantetilstand, som vi skal komme tilbake til. Det den psien som står I en sånn klammeparentes. Hvordan vi kan utvikle den I tid. Og den andre ligningen der den såkalte Born-regelen, som forteller oss at hvis vi har en kvantetilstand, så finnes det en forbindelse til en sannsynlighet, P av x. Så det fysikere stort sett enige om, og så vi stort sett enige om utfallet av eksperimenter, sånn som de dataene som jeg har bildet der. Problemet oppstår når vi skal prøve å snakke om kvantfysikken, når vi skal prøve å forstå hva forteller ligningene og dataene også om virkeligheten. Og da kan vi si sånne ting som kvantobjekter kan være både partikkel og bølge. Kvantobjekter kan være flere steder på en gang. Kvantobjekter kan påvirke hverandre umiddelbart over uendelig store avstander. Naturen indeterministisk. Hver enkelt måling har kun ett resultat. Eller kanskje kvantefysikken en teori om atomer og elementærpartikler og små ting. Og ingen av disse utsagnene strengt tatt noe som følger direkte av kvantefysikken. Alle disse utsagnene utsagn som stemmer I noen tolkninger av kvantefysikken, men ikke andre. Så alle disse utsagnene ting fysikere uenige om, selv om vi stort sett enige om det på venstre side. En annen måte å forstå det på å sette opp I et slags hierarki, der liksom det mest fysiske på toppen, og så jo lenger nedover vi går her, jo mer filosofi blir det. Så det vi vanligvis tenker på som fysikk, det foregår på en måte I det samspillet på toppen der, mellom eksperiment og de matematiske teoriene våre. Vi gjør eksperimenter, og så sammenligner vi resultatene mot teoriene. Men det vi skal fokusere på I dag at rett under disse teoriene, så det en hel skog av ulike fortellinger om fysikken og virkeligheten, som alle enige de samme matematiske reglene, og dermed ender opp med å gi de samme matematiske prediksjonene. Og så det da viktig for meg å påpeke at jobben min det som foregår
i mellom eksperiment og teori. Det det jeg ekspert på. Og tenke på disse kvantetilstandene, det mer en hobby. Så dere bør, vanligvis så bør dere ta det jeg sier med en klype salt. I dag bør dere ta det med to klyper salt. Denne tabellen, for å liksom illustrere dette havet av tolkninger, så har jeg hentet denne tabellen fra Wikipedia. Dette min favorittabell fra Wikipedia. Den finner du hvis du søker på engelsk Wikipedia for Interpretations of Quantum Mechanics, så tolkninger av kvantefysikk. Og hver rad i denne tabellen en populær tolkning av kvantefysikken. Hver kolonne et ja-nei-spørsmål. Og så det fargekoda avhengig om disse ulike tolkningene svarer ja, nei eller vet ikke på disse spørsmålene. Og som dere ser så det et kaos av rødt og grønt og gult, og det forteller oss at disse tolkningene stort sett ikke enige i det hele tatt, selv om de enige i de grunnleggende prediksjonene. Og disse spørsmålene tilsynelatende veldig grunnleggende spørsmål om fysikken og virkeligheten. Det for eksempel spørsmål av typen, fysikken deterministisk eller ikke? Finns kvantetilstander? Kvantetilstander noe som finns ute i verden? Hvilken rolle spiller observatører? Har de en rolle å spille i fysikk? Og sånne ting som kan fysisk påvirkning reise raskere enn lyshastigheten. Alle disse spørsmålene spørsmål som disse ulike tolkningene svarer annerledes eller forskjellig på. Men kan vi prøve å på en måte oppsummere det underliggende problemet på en eller annen måte? Og da tror jeg det nyttig å gå kjapt gjennom den enkleste kvantefysiske beregningen jeg kan tenke meg, for å prøve å identifisere hvor det kvantefysikken blir rar, hvor den skiller seg fra klassisk fysikk. Så nå skal vi først veldig raskt gjøre en litt kjedelig klassisk fysikkberegning. Vi tenker oss at vi har en kule, og den triller langs x-aksen, så den beveger seg bare i en dimensjon. Og oppgaven vår som følger. Vi skal predikere hvor denne kula kommer til å være et lite øyeblikk frem i tid, si 2 sekunder frem i tid. Utgangspunktet at vi må anta en starttilstand, og vi må anta en modellering av den fysiske situasjonen. Og dette et viktig poeng. Det viktig å huske på at fysikkteorier ikke forteller oss hva vi skal anta som starttilstand. En fysikkteori forteller oss bare hvordan vi kommer fra en starttilstand til en sluttilstand. Men vi antar en starttilstand, kula har en posisjon og en gitt hastighet, og så bruker vi Newtons lover. Vi løser differensialligningene våre, og så kan vi regne ut en prediksjon for hvor kula kommer til å være. Vi får en sluttilstand for hvor kula kommer til å være om et par sekunder. Og selv om vi vanligvis ikke tenker på det på denne måten i klassisk fysikk, så skal vi nå prøve å tenke på den sluttilstanden som en prediksjon. Det den prediksjonen du har regnet ut rett før du gjør en måling, rett før du observerer kula. Det litt rart å tenke på det sånn i klassisk fysikk, for i klassisk fysikk så står vi stort sett og ser på kula hele tiden, men vi kunne tenke oss at vi ikke så på den. Vi bare gikk inn i et annet rom, regnet ut prediksjonen, og så titter vi tilbake og ser på kula akkurat etter 2 sekunder. I klassisk fysikk så det da ingen forskjell på situasjonen før og etter måling. Jeg gjør en måling, jeg ser hvor kula og den var akkurat der jeg trodde den kom til å være. Så min videre prediksjon etter måling helt lik som den var før måling. Og siden den helt lik, så ikke det noe vi vanligvis snakker om i klassisk fysikk, men i kvantefysikken så blir det annerledes. Så la oss prøve å gjøre noe tilsvarende i kvantefysikk. Nå kan vi tenke oss at vi skal stille oss spørsmålet hvor befinner en slags kvantefysisk kule seg. Igjen så må vi begynne med en starttilstand og anta en modellering av systemet. Men starttilstanden nå ikke noe så enkelt som posisjonen og bevegelsesmengden eller farta til kula, men det en startkvantetilstand. Og en kvantetilstand knyttet til en sannsynlighet, så det det jeg har plottet på y-aksen her. Jeg har plottet den sannsynligheten som hører til kvantetilstanden vi antar. Så den starttilstanden sier, fordi det en sånn sannsynlighetsfordeling som spiss over et punkt på x-aksen, så sier den vi begynner med å være veldig sikre på hvor denne kula Og så løser vi differensialligning, akkurat som i klassisk fysikk. Bare nå differensialligningen Schrödinger-ligningen, som utvikler denne kvantetilstanden fra et tidspunkt til et senere tidspunkt. Og da får vi en sluttilstand, og det igjen gir oss en sluttsannsynlighetsfordeling. Men den nå en sånn brei utvasket sannsynlighetsfordeling som dekker mange mulige utfall. Utfallene de ulike posisjonene på x-aksen. Og dette på en måte bølgeaspektet i kvantefysikken. At når vi ikke gjør en måling, så brer kvantetilstandene seg til synlig at den utover
mange ulike utfall, som igjen gir oss sannsynlighetsfordelinger, som brer seg utover mange ulike utfall. Men når vi gjør en observasjon, så tittar vi på dette systemet, og da ser vi aldrig en slags sånn utvasket kvantetilstand. Vi ser partikeln på et bestemt sted, men det stedet velges tilfeldig til synlatende fra gang til gang. Hvis vi gjør eksperimentet om igjen, så dukker partiklen opp på forskjellige steder. Og det, da sier kvantefysikken at vi må oppdatere vår prediksjon rett etter måling. Fordi hvis vi skal få riktige prediksjoner for videre eksperimenter, så må vi nå si at den nye prediksjonen vår er en spiss akkurat på det punktet vi observerte. Så her har den breie utvasket kvantetilstanden plutselig kollapsa inn til et punkt. Og det er noe nytt i kvantefysikken som vi ikke måtte forholde oss til i den klassiske fysikken. Så for å oppsummere, det første steget her var utvikling med Schrödinger-ligningen. Det ligner i hvert fall litt på det som skjer i klassisk fysikk. Det neste steget er hva i all verden skjer når vi måler. Og en annen måte å se det på er at denne kvantetilstanden må endre form plutselig brutalt brått. På et tidspunkt så endrer den form. Og måten den endrer form på er ikke beskrevet av Schrödinger-ligningen. Så vi har en bevegelsesligning som beskriver kvantetilstandens bevegelse til synlatende når vi ikke ser på den, men så må vi se bort ifra den ligningen når vi gjør en måling. Så hva betyr dette? Og dette problemet har mange navn. Det er kjent som kollaps av bølgefunksjonen. Bølgefunksjonen er et litt gammeldags navn for kvantetilstand, så vi kunne ha kalt det kollaps av kvantetilstanden. Det er også kjent som måleproblemet, fordi det åpenbart har med konseptet måling i kvantefysikk å gjøre. Selv tror jeg det underliggende spørsmålet som er nyttigst å stille, er rett og slett spørsmålet, hva er kvantetilstanden? Hva er den tilstanden som vi dytter inn i differensialligningene våre? I klassisk fysikk så var det aldri et problem. Det vi dyttet inn var x, som var posisjonen til kula. Og det er på en måte en så åpenbar sammenheng mellom x og det vi ser ute i verden, eller den tegningen vi tegner opp av situasjonen. Så ingen stopper opp og lurer på hvordan skal jeg tolke x. Men i kvantefysikk så er det vi dytter inn i ligningen vår, er denne kvantetilstanden psi. Hva i all verden representerer den? Og ulike tolkninger av kvantefysikken kan grovt sett deles inn i to kategorier. Den ene gruppa er de som sier at denne kvantetilstanden er noe fysisk. Kvantetilstander finnes der ute i verden. Kanskje hele verden er en stor kvantetilstand, det er noen som tror det. Kanskje i hvert fall verden er bygd opp av kvantetilstander. Og et naturlig argument for det er jo nettopp det at vi har en bevegelsesligning, akkurat som vi hadde bevegelsesligninger i klassisk fysikk. Så det virker rimelig å anta at kvantetilstanden er noe fysisk. Da er det også naturlig å tenke at den matematiske beskrivelsen er på en måte en bokstavtro tolkning av, eller en bokstavtro beskrivelse av det som skjer ute i universet. Det er akkurat som ligningene blir en slags film. Hvis noe bølger opp og ned i ligningene våre, ja, ok, så tror vi at noe bølger opp og ned der ute i universet. Det problemet man generelt møter her er nettopp denne kollapsen. Hvis kvantetilstanden er noe fysisk, hva betyr da denne plutselige kollapsen? For da har du tilsynelatende noe som er fysisk, som kan bre seg ut over hele universet, alle mulige utfall, men som plutselig endrer form overalt samtidig. Og det minner mistenkelig mye om en fysisk effekt som påvirker alle steder samtidig, og da høres det ut som du kan få trøbbel med Einsteins relativitetsteori, og det vi da omtaler som lokalitet i fysikk. Den andre hovedkategorien tolkninger er de som sier at kvantetilstanden egentlig handler om informasjon. Det er på en eller annen måte en informasjonsteoretisk størrelse. Så vi kan snakke om det som et slags verktøy eller et slags kart som vi kan bruke. Hovedargumentet for det er nettopp denne kollapsen. Fordi vi vet fra sannsynlighetsregning at sannsynlighetsfordelinger, de kollapser i et sett. Vi kollapser sannsynlighetsfordelinger hver eneste gang vi oppdaterer de med ny informasjon. Så det at vi må gjøre denne kollapsen, det er kanskje et tegn på at denne kvantetilstanden grunnleggende sett er informasjon. I så fall så er det jo naturlig å si at matematikken i kvantefysikken ikke nødvendigvis er en bokstavtro avbildning av det som skjer ute i universet. Men da møter vi andre vanskelige spørsmål, nemlig, ok, kanskje kvantetilstanden er informasjon, men hvem sin informasjon er det? Er det liksom
Guds information? Är det en slags sån objektiv information vi bör pröva och öppna? Är det min information eller är det din information? Och inte minst helt precis, vad är det information om? Det är grejt att säga att kvantitetstillstånd är information, men hvis vi verkligen ska förstå den så måste vi förstå helt specifikt vad är det information om? Så grovt sett så kan vi se si att frågan här är något sånt som det är frågan om terräng versus kart. Är kvantitetstillstånden på en måte terrängen, verkligheten i sig själv, eller är kvantitetstillstånden ett slags kart i överfört betydning? Det kan av och till virke om man, hvis man läser om tolkningsproblem i kvantfysik och hör föredrag om det, så kan det virke som om vi inte har kommit någon väg på närmare 100 år med kvantfysik. Att vi, alltså bara det att det ger mening för mig fortsatt att citera Schrödinger, ett nästan 100 år gammalt citat, illustrerar lite att vi sliter egentligen med väldigt många av de samma spörsmålen som de slet med på 20- och 30-talet. Men vi har lärt något. Och kanske det viktigaste vi har lärt om tolkningar av kvantfysiken i löpet av dessa 100 år kan vi tacka fysiker John Bell för och väldigt många andra fysiker som testade hans teorier, hans prediktioner i löpet av sista århundret. Detta är, jag har inte tid till att gå in på det, men det handlar om är så kallad kvantmekanisk sammanfiltring. Dessa sammanfiltringsexperimenten som kanske många har hört om, där man sänder en partikel en väg, en partikel en annan väg, och så har du Alice långt där borta som gör en måling på den ena partikeln, och så har du Bob långt där borta, de heter alltid Alice och Bob, som gör en måling på den andra partikeln, och när de mötes igen och sammanlignar datorna sina så finner de överraskande stark korrelation mellan de datasättene. Starkare korrelation än du kan predikera i teorier som ligner mer på klassisk fysik. Konklusionen från allt detta är följande. Det är en slags begränsning på hur du möjligen kan tolka kvantfysiken. För uansett hur du vill tolka kvantfysiken så må du förkasta en av de tre antagelserna jag har listat upp här som var för sig verkar som rimliga antagelser. Första antagelsen du kan välja att förkasta är lokalitet. Lokalitet är det att ingen fysisk påverkan kan gå raskare än ljusfarten. Den andra antagelsen du kan välja att förkasta är det vi kallar realisme. Och här är det viktigt att märka sig att detta är en väldigt teknisk definition av realisme, det är ett tekniskt begrepp här. Och det betyder något sånt som därsom vi genom kvantfysiska uträkningar ändrar upp med en prediktion att sannolikheten för x är 100%. Vi är helt säkra på x. Då må det bety att det allerede existerar något ute i världen som tillsvarar x. Før vi gjør målingen. Det er den eneste måten vi kan være helt sikre på noe, er at det må finnes ute i universet før vi gjør målingen. Det er det som kalles realisme. Og den siste antagelsen, som Bell ikke diskuterte, men som han på en måte har identifisert senere som en underliggende antagelse, er antagelsen om at et hvert eksperiment kun har ett utfall. Hvis jeg gjør et kronmyntkast, så får jeg enten kron eller mynt, men jeg observerer aldri en slags mellomtilstand, eller jeg observerer aldri begge deler. Så uansett hvordan vi tolker kvantfysikken, så må vi forkaste en av disse, og allerede her så skjønner vi at å tolke kvantfysikken blir kontraintuitivt, fordi hver for seg så virker disse antagelsene veldig intuitive for oss. Så det var mitt forsøk på å presentere liksom, problemet vi sliter med her, på en så objektiv måte som jeg klarer. Nå skal jeg tillate meg selv å bli langt mer subjektiv, for nå skal jeg snakke om den ene løsningen som jeg synes er mest interessant, som jeg har mest tro på, og som jeg rett og slett synes er veldig morsom å snakke om. Og det er en tolkning av kvantfysikken som har det catchy navnet kubism. Og kubism er en sammentrekning av navnet quantum bayesianism. Og fordi man ender opp med å uttale det som kunstretningen, kubism på engelsk, altså kubisme, så betyr det at alle populærvitenskapelige artikler om kubism illustreres med Picasso-bilder. Det bildet her er fra en Nature-artikkel skrevet av kvantefysiker David Mermin, som i utgangspunktet var veldig skeptisk til denne tolkningen, men som i senere år har, la oss si, blitt frelst kubist. Men Mermin er ikke den som har jobbet mest med kubism. Kanskje de to viktigste personene som har utviklet denne tolkningen er Christopher Fuchs og Rüdiger Schack. Og i denne Wikipedia-lista over tolkninger så finner man kubism helt på bunn. Det er en ganske ny
tolkning, den nyeste av de som lista på Wikipedia-siden. Nede i høyre hjørne her så har jeg lista opp noen referanseartikler som jeg vil anbefale å sjekke ut hvis man synes dette spennende. Alt det jeg presenterer her egentlig hentet fra disse artiklene. Det mitt forsøk på å presentere innholdet i de artiklene. Dette ikke ting jeg har jobbet med, men jeg synes det så spennende, så jeg prøver å forklare det for meg selv og forhåpentligvis forklare det for dere. Utgangspunktet til kvantebayesianismen, eller kubism, igjen, vi forstår ikke hva kvantetilstanden men vi vet en ting om den. Vi vet at den nært knyttet til sannsynlighet, på grunn av denne Born-regelen som forbinder sannsynlighet med kvantetilstand. Så da kan man jo tenke at hvis vi skal ha noe håp om å forstå kvantetilstand, så må vi i hvert fall forstå hva sannsynlighet Og da det lett å tenke, ja, men det lett. Vi lærte hva sannsynlighet var på skolen. Grei skuring. Nei, det ikke grei skuring. Problemet rett og slett at vi vet ikke hva sannsynlighet betyr heller. Vi fysikere opptatt at vi vet ikke hva kvantfysikken betyr, men hvis du snakker med filosofer, så kan de fortelle deg at faktisk vet vi ikke hva sannsynlighet heller. Så hvis du søker opp, hvis du går på en sånn, for eksempel Stanford Encyclopedia of Philosophy, så kan du akkurat som du kan søke opp artikler om tolkninger av kvantfysikk, så kan du søke opp artikler om tolkning av sannsynlighet. Jeg liker det Bertrand Russell-sitatet som de har på begynnelsen av den artikkelen, som sier «Probability is the most important concept in modern science, especially as nobody has the slightest notion of what it means». Men, så det finns grovt sett så finns det en sånn håndfull ulike måter å forstå sannsynlighet filosofisk på. Men kanskje de to viktigste retningene det vi kaller frekventisme og bayesianisme. Frekventisme det du antagelig lærte på skolen. Det liksom når du tenker at hvis du tenker at sannsynlighet antall gunstig over antall mulige, ja, da det en frekventistisk tolkning av sannsynlighet du har i bakhodet. I frekventismen så definerer man sannsynlighet som sannsynligheten for x betyr antall ganger jeg observerer x delt på antall forsøk jeg gjorde i grensa der jeg lar antall forsøk gå til uendelig. Det forholdstallet det vi mener med sannsynlighet. Det betyr at du kan kun bruke sannsynlighet når du snakker om ting som kan repeteres. Det gir ingen mening for meg å da si hva sannsynligheten for at studentene mine synes jeg en dust, fordi det ikke et repeterbart eksperiment, får vi håpe. En alternativ, en annen skole, det som kalles bayesianismen. Og her defineres sannsynlighet til å bety noe helt annet. Sannsynlighet defineres til å bety noe sånt som grad av tro på, eller grad av kunnskap om. Og det en mye videre definisjon. Det en definisjon du kan bruke om alle utsagn. Så nå gir det mening for meg å snakke om noe sånt som hva sannsynligheten for liv på Mars, eller hva sannsynligheten for at studentene mine synes en dust. Fordi det betyr helt eksplisitt noe sånt som hvilken grad av tro har jeg på liv på Mars, hvilken grad av tro har jeg på at studentene synes en dust. Dette navnet, bayesianisme, kommer fra, så ikke overraskende da, siden denne tolkningen heter kvantebayesianismen, så sier bayesianismen at dette en filosofisk bedre måte å forstå sannsynlighet på enn frekventisme. Frekventisme funker i praksis for de fleste formål. Jeg bruker det hver dag, men hvis du graver i liksom det filosofiske fundamentet, så finner du mange problemer som bayesianisten da mener at du ikke har i bayesiansk sannsynlighet. Så her kommer vi til å sverge til bayesiansk sannsynlighet. Navnet kommer fra en av mine favorittprester i vitenskapshistorien. Jeg har opp til flere favorittprester i vitenskapshistorien, men en av de Thomas Bayes, som levde på 1700-tallet. Og han var den første til å begynne å anvende sannsynlighet på denne måten. Og så har hans ideer blitt videreutviklet mye senere. Men, ok, så utgangspunktet vårt nå at sannsynlighet en grad av tro på et eller annet. Men hvem sin grad av tro det? Det en objektiv grad av tro som vi alle bør dele? Eller det en subjektiv grad av tro? Kan jeg ha min sannsynlighet? Jeg har min sannsynlighet for at det finns liv på Mars, og du har din sannsynlighet for at det finns liv på Mars. Og kubistene sier at det denne subjektive forståelsen av sannsynlighet som den mest elegante, den filosofisk sett mest holdbare forståelsen av sannsynlighet. Så da kommer vi endelig fram til liksom prosjektet kubism.
Prosjektet Cubism er rett og slett det at hva om vi tar kvantefysikken og så tolker vi alle sannsynligheter som dukker opp I kvantefysikk som subjektive bayesianske sannsynligheter. Så tanken her at ved å være helt precis på hva vi mener med sannsynlighet, så kan det forhåpentligvis fortelle oss hvordan vi presist kan snakke om kvantefysikken. Så det kubism-prosjektet. Og her et forsøk på, denne sliden her et forsøk på å I hermetegn aksiomatisere dette litt. Enhver forklaringsmodell har sine grunnleggende konsepter, og som den så bruker til å forklare andre ting. I geometri, for eksempel, så kan du ta utgangspunkt I de grunnleggende konseptene punkt og linje, og så kan du utlede og utvikle geometri. Kubism-tolkningen av kvantefysikk tar utgangspunkt I to grunnleggende konsepter som virker merkelig makroskopiske for en fysiker, eller merkelig liksom komplekse når du ser ordene. Det nemlig konseptene agent og opplevelse. Og en opplevelse må være knyttet til en agent. Men uten å liksom definere nøyaktig hva dette så kan vi prøve å definere andre konsepter utifra disse, og så lære gjennom å se hvordan det opptrer I teorien, hva en agent, hva en opplevelse, og så videre. Ved hjelp av dette så kan vi definere andre konsepter som viktige når vi snakker om kvantefysikk. For eksempel, hva en måling? En måling I kubism en hvilken som helst handling som en agent gjør på verden utenfor. Det kan være alt fra å sparke en stein til å gjøre verdens mest sofistikerte kvanteeksperiment. Begge de tingene en måling, fordi det en handling en agent gjør på verden der ute. Hva et utfall, utfall av en måling? Jo, det helt presist agentens egen opplevelse. Det agenten opplever som en konsekvens av handlingen han eller hun gjorde. Da blir sannsynligheten for X, det blir igjen en bayesiansk subjektiv sannsynlighet. Det agentens egen sannsynlighet for en egen opplevelse, X. Og ved å være så presis, så ender vi da opp til slutt med en tolkning av denne kvantetilstanden. Hva kvantetilstanden psi? Jo, det rett og slett bare en matematisk kompakt oppsummering av mange sånne subjektive sannsynligheter. I stedet for å skrive ned en kvantetilstand, så kunne jeg skrevet opp en liste, en slags komplett liste av mine subjektive sannsynligheter, mine forventninger for opplevelser jeg kan ha. Og det altså ingen informasjon som finnes I kvantetilstanden som ikke ville finnes I en sånn komplett liste med sannsynligheter. En sånn teknisk side note for de som fysikere og som kjenner har brukt Born-regelen, at det tilsynelatende mulig å skrive ned Born-regelen helt uten kvantetilstander. Du kan skrive ned Born-regelen, og det du ender opp med bare en relasjon mellom ulike vanlige sannsynligheter, og I tillegg så dukker det opp sånne ting som dimensjonen på Hilbert-rommet. Men du kan tilsynelatende formulere dette uten bruk av kvantetilstand. Og det et hint om at kanskje ikke kvantetilstanden så fundamental allikevel. Kanskje det bare en kompakt måte å oppsummere sannsynligheter på. Hvordan kan dette funke I praksis? Nå skal vi gjøre et lite eksperiment. Dette ikke et kvantefysikk eksperiment, men det en loddtrekning. Vi skal gjøre dette for å prøve å få en intuisjon for hvordan funker subjektiv sannsynlighet, og hvordan funker dette med opplevelser. Så her går tid fra venstre mot høyre, og det som vanlig Alice og Bob. Og de skal gjøre en loddtrekning. De skal trekke tall mellom 1 og 10. Rett før eksperimentet, rett før målingen, så har de begge hver sin subjektive sannsynlighetsfordeling for de 10 ulike tallene. Og ingen av de har noe favorittall eller noe sånt, så de begge rasjonelle og sier ja, ok, vi fordeler sannsynligheten vår utover 10% på hvert tall. Og så det Alice som gjør trekningen. Alice trekker et tall og ser på lappen og ser, ah, jeg fikk tallet 8. I det øyeblikket så skapes det. Det skjer en skapelse, og det som skapes en opplevelse for Alice. Men det en privat opplevelse av utfallet, ikke sant? Utfallet av hun gjorde en handling og fikk en opplevelse som resultat. Konsekvensen av det at Alice da oppdaterer sin subjektive sannsynlighet. Hun kollapser nå sannsynlighetsfordelingen og sier nå har jeg 100% grad av tro på at tallet 8. Og det den andre sannsynlighetsfordelingen til Alice, den på toppen I midten her. Det den egentlig da betyr det egentlig en videre prediksjon
men det er en prediksjon betinget på det du har allerede opplevd. Så det er egentlig en prediksjon for hva kommer jeg til å oppleve hvis jeg ser på lappen en gang til. Men hun vet at på lappen står det 8, så hun helt sikker på at hun kommer til å oppleve 8 en gang til. På dette tidspunktet er det forskjell på Alice sin sannsynlighet og Bob sin sannsynlighet. For Bob har ikke opplevd noe enda. Så han har fortsatt denne flate fordelingen, han vet ikke noe mer. Nå er det Bob sin tur til å gjøre et eksperiment. Men eksperimentet han gjør er bare å ringe til Alice, eller snakke med Alice, og spør, hva ble resultatet? Alice svarer, det ble 8, og da skjer det en opplevelse. Da skapes det en opplevelse for Bob. Han har en opplevelse av resultatet på det tidspunktet, og oppdaterer sin subjektive sannsynlighet. Og ender da opp med sin sånn, han kollapser sin sannsynlighetsfordeling, og ender opp med en spiss på tall 8. Så målet her er å illustrere at subjektive sannsynligheter, det er helt greit at de er forskjellige. De kollapser, akkurat som bølgefunksjoner til synlaten gjør, og de kollapser avhengig av når agenten har en opplevelse. Så uten at vi kan gå inn i detalj på dette, så kan man på en måte kanskje forstå at denne måten å tolke kvantetilstander på, og sannsynligheter på, kan hjelpe oss når vi skal prøve å forstå disse merkelige sammenfiltringseksperimentene med Alice og Bob, der Alice og Bob er langt unna hverandre. Det måten kubismen løser det på, er å være kjempenøye med å spesifisere hvem sin sannsynlighet for hvem sin opplevelse. Sånn at det er ikke sånn at når Alice gjør en måling her borte, så påvirker det Bob sin sannsynlighetsfordeling der borte. Sånn er det ikke i kubismen. For de har forskjellige sannsynlighetsfordelinger for sine egne fremtidige opplevelser. Så oppsummert da, hva er kvantefysikk ifølge kubismen? Jo, det er for hver agent en teori om agentens egne sannsynligheter, for agentens egne opplevelser i møte med den eksterne indeterministiske kvanteverdenen som finnes der ute. Når man sier det på den måten, så kan det virke som om ble liksom all fysikken plutselig subjektiv, men det ble den ikke. Fordi strukturen i kvantefysikken er like objektiv som den alltid har vært. Schrödinger-ligningen er en objektiv regel. Born-regelen er en objektiv regel, det er regler vi har oppdaget ved å gjøre fysikk, ved å gjøre eksperimenter, ved å studere naturen. Men de er på en måte, måten å forstå disse reglene på er som konsistenskrav. Hvis du er en agent i vårt univers, i vårt kvantunivers, så er dette den mest rasjonelle måten du kan oppdatere din grad av tro. Schrödinger-ligningen blir på en måte bare, hvordan skal jeg oppdatere sannsynlighetsfordelingene mine, hvis alt jeg vet er at klokka har gått litt. Jeg har ikke gjort noe annet enn at klokka har gått. Det er på en måte Schrödinger-ligningen. Så dette blir en fortelling om en mange agenter som har hver sine sannsynlighet, hver sine kvantetilstander og interagerer med omverden rundt seg. Og når de interagerer med omverden, så får de, så skapes det opplevelser for de. Hvordan forholder da kubismen seg til disse tre antagelsene som vi nevnte, lokalitet, realisme og unike utfall? Jo, det naturlige for kubismen da er å forkaste det vi kalte realisme. Vi beholder lokalitet. Fysiske påvirkninger kan kun reise, kan ikke reise raskere enn lyshastigheten. Eksperimenter har kun et utfall, selv om det er et utfall for deg privat. Men realisme, som sa at hvis en sannsynlighet er 100%, så må det svare til noe som allerede finnes ute i universet, det forkastes i kubismen. Fordi kubismen sier P av X, sannsynligheten for X, uttrykker en agents forventning om en mulig fremtidig opplevelse, X. Men en opplevelse har ingen eksistens i virkeligheten før den oppleves av noen. Opplevelsen skapes når agenten opplever den. Men altså, det eneste dette sier er at jeg kan være 100% sikker på en opplevelse jeg kommer til å ha om en uke. Jeg kan være helt sikker på at jeg kommer til å oppleve noe om en uke. Men det er først om en uke at den opplevelsen skapes i virkeligheten. Så kubismen har ikke noe problem med å forkaste denne tekniske definisjonen av realisme. Så da kommer vi tilbake til dette Schrödinger-sitatet, og hvorfor kubistene mener at Schrödinger, når han skrev dette brevet til Sommerfeld, virkelig pirka borti det essensielle. Han, kanskje mer enn han selv forsto, så mener kubisten at han virkelig liksom forsto hva handler kvantefysikken om. Når han skrev at quantum mechanics deals only with the object-subject relation. Så vi har et subjekt som er agenten. Vi har et objekt som er den fysiske verden der ute.
Men kvantefysikken fra dette perspektivet ikke en teori bare om universet der ute. Det på ingen måte en teori bare om agenten. Men det kvantefysikken, det ligningene egentlig handler om, interaksjonen mellom subjekt og objekt. Det måten vi må prøve å forstå kvantefysikken på. Betyr det da, altså dette første gang fysikere møter den tolkningen, så liksom, du får en sånn der ryggmargerefleks som bare, du hater dette. Altså, verden, subjektivitet i fysikk, det var min første reaksjon da jeg møtte den tolkningen for noen år siden. Så har det tatt meg noen år og ikke bare synes at den kanskje gir mening, men å virkelig begynne å sette pris på den og like den. Men et naturlig spørsmål liksom, skal fysikere bare begynne å bry seg om seg selv, subjektet her? Og svaret på det nei, på ingen måte. Fysikere kan gjøre det fysikere alltid har gjort. De kan og bør jakte på objektiv kunnskap om verden der ute. Men et viktig steg på veien til å forstå verden der ute å forstå nøyaktig hvilke spørsmål det teorien vår svarer på. Vi må kort sagt forstå hvilken sjanger ligningen skrevet i. Hvilken sjanger kvantefysikken skrevet i? Og i kubism så sier man at sjangeren noe sånn som en brukermanual som en agent kan bruke til å finne veien til å føle seg fram i universet. En mulig analogi her som jeg liker å tenke på fysikere litt som du kan tenke på historikere. En historiker, det historikeren vil, å vite noe objektivt om hvordan verden var for lenge siden. Men historikeren har ikke direkte tilgang på verden for lenge siden. Den eneste tilgangen historikeren har på verden for lenge siden gjennom historiske kilder. Men for da det viktig at historikeren skjønner hvilken sjanger disse kildene skrevet i. Og på den måten, ved å analysere kildene og forstå sjangeren, så kan man prøve å trekke ut objektiv kunnskap om hvordan var dette samfunnet som ga opphav til disse historiske kildene. Og jeg tror vi kan, eller bør, møte fysikkteorier på samme måte. Ved å analysere det, ved å forstå sjangeren de skrevet i, så kan vi prøve å forstå den bakenforliggende objektive universet som ga opphav til disse teoriene. Jeg nærmer meg slutten nå, men et konsept som ofte kan virke litt forvirrende når det virker som om okay, alle mine opplevelser skjer her jeg hva da med CERN? Hva da med en gigantisk partikkelakselerator og detektor? Og hva med vitenskapelig utstyr? Og dette jo sånn klassisk problem i tolkninger av kvantefysikk. Hvilken rolle spiller måleapparater? En måleapparat i denne tolkningen fungerer i praksis som en forlengelse av agenten. Det liksom... Og en måleapparat kan være, det kan være hånda di, det kan være øynene dine, det kan være en pinne som du bruker til å pirke bort i universet på et sted der du ellers ikke hadde tilgang. Det kan være et mikroskop, et teleskop, et kamera, eller det kan være en gigantisk partikkeldetektor. Alt dette måleutstyr som i prinsippet bare en forlengelse av deg, som tillater deg å pirke i universet på en måte som du ellers ikke hadde mulighet til. Og en gruppe personer kan i praksis være en agent. Det ikke sånn at en agent i dette rammeverket må være en enkel person. Hvis du har en gruppe fysikere som deler antakelsene sine, de deler sine, det egentlig subjektive sannsynligheter, men de har blitt enige om det. Vi har blitt enige om en starttilstand, vi har blitt enige om hvordan vi modellerer partikkelfysikk for eksempel, og vi har bygd et felles eksperiment, og vi deler resultatene fra eksperimentet. I praksis da, så har vi delt alt det subjektive her, og vi ender opp med å operere mer eller mindre som en felles agent. Så det ikke noe problem å på en måte fortsette å gjøre partikkelfysikk, som vi alltid har gjort det. Men hvis vi virkelig skal forstå disse merkelige krikene og krokene av kvantefysikken som sammenfiltring, da må vi kanskje minne oss selv på at grunnleggende sett, så kanskje dette egentlig handler om subjektive sannsynligheter for subjektive opplevelser. Et siste punkt da om kubism, for å liksom ta et litt sånn større perspektiv, et punkt som jeg personlig setter litt pris på, nemlig at dette et perspektiv på fysikken som ikke så reduksjonistisk. Hvis dette synet du har på kvantetilstander og sannsynligheter, så gir det ikke så mye mening å si virkeligheten består kun av kvantetilstander, eller noe sånt som virkeligheten bare partikler i bevegelse, et eller annet sånt. Og det en ting som spesielt for en partikkelfysiker ganske naturlig å si. Ofte så det akkurat som vi implicit tar med oss en sånn metafysisk reduksjonisme når vi snakker om fysikkteoriene våre. Men fra dette perspektivet så trenger vi ikke gjøre det.
vi kan heller tenke at når vi pirker bort I universet på ulike lengdeskalaer, makroskopisk skala eller mikroskopisk skala, så det vi oppdager hvilke konsepter som nyttige for å uttrykke opplevelsene våre på de skalaene. På denne makroskopiske skalaen så konseptene jeg trenger sånne ting som et bord og en scene og en stol og mennesker og middagsmat og en stor, stor rekke konsepter som nyttige for meg å bruke for å uttrykke opplevelsene mine og mine forventninger om hva jeg kommer til å oppleve videre. Men jo mindre del av universet vi studerer, når vi bygger LHC, så bruker vi den til å studere stadig mindre og mindre deler av virkeligheten. Og det vi har oppdaget da at vi trenger på en måte stadig færre og færre konsepter. Og når vi har partikkelfysikk, så trenger vi tilsynelatende bare disse partiklene I standardmodellen og noen enkle, I prinsippet, matematiske ligninger. Men det betyr ikke at vi må si at virkeligheten bare partikler I bevegelse. Det betyr bare at dette de konseptene som viste seg nyttige når vi interagerer med universet på den skalaen. Så det var mitt forsøk på å selge inn kubism som tolkning. Det kan jo godt hende nå, jeg tipper, kanskje spesielt en del av mine fysikerkollegaer nå tenker hva I all verden det som har gått av fysiker Kveldestad. Og det helt greit, det ikke så rart. Så du står på en måte helt fritt til å bare glemme alt jeg sa, og heller bare se på dette som en slags sånn teoretisk øvelse I hvor merkelig det mulig å tolke fysikken, og likevel være konsistent med alt vi vet eksperimentelt om fysikk og de ligningene vi kjenner. Så det bringer meg til historiens moral. Her det fire punkter. Det første det forskjell på kart og terreng. Og dette viktig å huske på. Når vi møter en fysikkteori, så må den ikke nødvendigvis tolkes som et bokstavlig bilde på hva som skjer ute I virkeligheten. Kanskje det mer en slags kart. Så det forskjell på kart og terreng. Hvis du hører noen, inkludert meg selv, som sier kvantefysikken sier at verden sånn og sånn, så bør du være ganske skeptisk. Fordi det den personen antagelig sier, min favoritttolkning av kvantefysikken sier at verden sånn og sånn. Og så det noe som åpenbart for alle som ikke fysikere, men som jeg tror fysikere kan ha godt av minnes på av og til, nemlig det at fysikken har ikke siste ordet. Og da sier jeg ikke bare at under fysikken så finnes liksom metafysikk og annen filosofi. Det selvfølgelig sant, men det akkurat som rett under fysikken, rett under ligningene og målingene våre, så finnes det et helt sånt hav av radikalt ulike fortellinger om virkeligheten, som alle kan på en måte, som alle har like god støtte I det vi vet om naturvitenskap per I dag. Så konklusjonen rett og slett at I møte med disse spørsmålene, så tror jeg det på sin plass med litt metafysisk ydmykhet. Så med den moralpreken, så gjenstår det bare for meg å si tusen takk for meg, og god tur ut I kvanteuniverset. Ja, hjertelig takk for meg.